Der var den. Dere hører meg? Ja. Ja, jeg skal prøve da på 20 minutter å snakke litt om tilstand, utvikling og historisk tilbakeblikk på tilstanden i, og hva som gjort i Oslofjorden. Det jeg presenterer, det da kunnskap som samlet inn av mange, ikke bare oss på NIVA, hvor jeg jobber, men veldig mange andre. Jeg har nevnt noen av dem her, og det flere enn det. Det blir vanskelig å nevne alle, men det finnes ganske mye kunnskap, og det mange som har bidratt. Miljødirektoratet selvfølgelig en av de som har stått bak mange av de undersøkelsene. Dette sitatet fra et nytt projekt som vi får presentert nå rett etter mitt foredrag, som heter Frisk Oslofjord. Og her det et varsko. Har den økologiske tilstanden blitt dårligere i fjorden? Er utviklingen negativ? Vi vet at mange har vært engasjert i fjorden. Det gjort veldig mye bra arbeid, og det gjort mange tiltak for å bedre situasjonen. Men det nå slik at det faktisk en negativ utvikling i fjorden? Det noe som gjelder for hele fjorden? La oss se på tilstanden. Dette det siste vi har av tilstand i vannmasser i indre og ytre Oslofjord. Vi kan se det at de grønne og blå prikkene, det stasjoner hvor det god tilstand eller meget god tilstand. Det den blå som meget god. Og de ligger sentralt i fjorden. Altså hoveddelen av Oslofjorden, der det god tilstand stort sett. Mens i randområdene så kan vi se at det en del dårligere. Og i noen områder det veldig dårlig. Det de røde prikkene. Så det en ganske variert tilstand i fjorden. Det jo en stor fjord, og det en veldig heterogen fjord, så det ikke så overraskende. Og belastningssituasjonen også litt forskjellig i de ulike delene av fjorden. Sånn. Dette da basert på næringssalter, disse tilstanden her. Det eutrofi som den liksom hovedpåvirkningsfaktoren for de fleste av disse overvåkingsprogrammene som vi gjennomfører i dag. Vi har også en del områder som dårlige i forhold til oksygen. Og det veldig mye på grunn av at sirkulasjonsforholdene for bunnvannet redusert i disse områdene. Dette områder hvor det grunne og smale, ofte sunn, med grunne terskler, som vi særlig kjenner vel mange den, som i Drøbak, inn mot Indre Oslofjord. Men i Drammen det likedant, og innover mot Iddefjorden, så har vi grunne terskler som begrenser utvekslingen av nytt vann inn til bunnområdene. Og det gjør at disse fjordene sårbare. For de trenger nytt bunnvann jevnlig for å erstatte det oksygenforbruket man har i bunnvannet. Og hvis man da har en organisk tilførsel som større enn det fjorden egentlig tåler, så vil man da kunne få områder som det her. Og vi ser det i enkelte fjorder så det store områder med dårlig oksygenforhold. Dette ikke noe nytt fenomen, sånn har det vært ganske lenge nå, men vi vet at det i tidligere år, kan si før mennesket begynte å påvirke markant disse områdene, så var forholdene bedre i de fleste av disse områdene vi ser her. Blant annet så hadde vi inne i Bunnefjorden en bestand av håkjæring, en ganske stor haj. Og det var også en såkalt isrelikt fauna inne i fjorden, altså fauna som hadde levd der helt siden isen trakk seg tilbake. Dette dessverre da organismer som nå blitt borte på grunn av de dårlige oksygenforholdene. Ja. Hva har vi av kunnskap? Hvor mye kunnskap har vi? Ja, hvis man gjør et søk på Google Scholar, så får man nesten 15 000 treff på Oslofjorden. Hvis man søker på Oslofjord, sånn som man staver det engelsk, så får man 30 000 treff. Så det sier seg selv at vi har mye undersøkelser. Det gjort undersøkelser i fjorden siden 1700-tallet, vi kommer litt tilbake til det, og fram til nå.
Men mye av det som ble gjort tidligere, det har mye verdi, men det ikke gjort med den hensikten å følge utvikling og så videre. Den mest gjort for å kartlegge hvilken arter vi har hatt. Men også det nyttig informasjon å ta med seg videre. Oslofjorden et stykke hav. Som det ble sagt tidligere, så det en stor fjord, og den veldig heterogen. Det terskler, som jeg nevnte tidligere, inn til disse viktigste tersklene, vist med røde streker her, inn til mange av sidefjordene. Og det også veldig forskjell i dyp. Hvis dere ser de mørkeblå delene her, så det store dyp. Jo mørkere blått det jo dypere det. De største dypene de har vi her utenfor Hvaler. Her det nede i 460-70 meter dypt faktisk. Og vi har områder som veldig grunne, inne i Hvaler-estuaret for eksempel, Leira her, og andre områder hvor det veldig grunt. Så det en stor og heterogen fjord. Det som viktig, det når vi ser på fjorden og fjordens tilstand, det at vi må se den i en større sammenheng. Fjorden som sagt et stykke av noe mye mer. Det et stykke av havene utenfor. Både Skagerrak, Nordsjøen og Atlanterhavet med på å påvirke hva som skjer her i Oslofjorden. Det er de havstrømmene som kommer fra Østersjøen, nedenfra Nordsjøen og ut også fra Atlanteren, som møtes her faktisk i ytre Oslofjord og danner kyststrømmen sammen som går langs kysten oppover. Så det klart at det som kommer via de havstrømmene, det har også en påvirkning på hvordan forholdene i fjorden En annen interessant ting, det med saltholdighet. Saltholdighet jo viktig for hvilken arter vi har, hva slags vann vi har i fjorden. Og det som karakteristisk for Oslofjorden, det at vi har en ferskvannstilførsel som kommer i stort sett lenger ut i fjorden enn det som normalt i vanlige fjorder. De fleste fjorder så har man den største ferskvannstilførsel innerst i fjorden. Her har vi den ganske langt ut faktisk, og når det gjelder Glomma så det faktisk helt ytterst i fjorden. Det vi kan se på fra den her modelleringen av saltholdighet i overflatelaget, det at vi på vinterstid så har vi en ganske høy saltholdighet i overflatelaget i hele fjorden. Den jevn over hele fjorden. Vi ser i Drammensfjorden så den lavere, og inne ved Glomma, ved Leira her, så den også lavere, og samme her ved Tønsberg. Men når vi kommer over i sommeren, når vi har mye tilførsel via elvene, da preger det hele fjorden. Vi ser hvordan Drammens elva her påvirker langt ut i midtre deler av fjorden, og Glomma selvfølgelig påvirker mye her ute i fjorden også. Og avhengig av værsystem og strømsystem, strømforhold, så vil da ferskvannet kunne transporteres oppover eller nedover her fra Glomma. Men vi kan merke oss at det faktisk da høyere saltholdighet i overflaten i indre fjord enn vi har i store deler av midtre fjord. Det et tydelig signal fra de store elvene når det gjelder vannet. Så dette blå jo vann som kommer fra elvene. Ikke overraskende så bølgeeksponeringen størst i ytre deler av fjorden. Det de mørke delene her. Det en bølgeeksponeringsmodell som viser hvordan bølgeeksponeringen avtar. Den blir lysere og lysere innover i fjorden. Bølgeeksponering har mye å si for sirkulasjon i de grunnere vannområder. Den har veldig mye å si for hvilket substrat vi har, om vi har bløt bunn eller om vi har hard fjellbunn, og også hvilke organismer som kan leve der. Så det har altså en veldig stor påvirkning på hvordan fjorden vår ser ut. Dette de naturgitte forhold. Og så det en figur som jeg liker å vise når vi skal snakke om Oslofjorden, og det Oslofjordens nedbørfelt. Innenfor det røde området her, som strekker seg omtrent opp til, vi har Trondheimsfjorden her oppe, det et kjempesvært område. Alt vann innenfor det området renner ut i Oslofjorden. Så det som foregår i dette området her, det vil ha en påvirkning på det forholdsvis lille området her nede. Den ytterste røde, det nedbørfeltet for ytre Oslofjord, altså de store elvene som da renner ut utenfor indre Oslofjord, mens dere kan se at det nedbørfeltet for indre Oslofjord, det mye mindre. Så det som skjer i nedbørfeltet har mindre betydning, kan du si, sånn sett for indre Oslofjord enn det har for ytre Oslofjord.
Men på andre siden så Indre Oslofjord avhengig av det vannet også som kommer fra Ytre Oslofjord og inn. Så den blir jo også da indirekte påvirket av det som skjer i nedbørfeltet for Ytre Oslofjord. Det store elver, høyfjellsområder, skogarealer og ikke minst jordbruksarealer. Det veldig mye folk som bor her, og det også en del viktige industrianlegg. Det betyr altså at Oslofjorden betydelig påvirket av det som skjer på land. I sjøen så har vi skipstrafikken, som vi ble nevnt tidligere her. Det en Oslo er Norges største havn, tror jeg. Så det betydelig også. Det et del yrkesfiske, ikke så mye som det var, men det mest rekede fiskes i Oslofjorden. Det mye fritidsbåter om sommeren. Dette jo veldig sesongbetont. Vi har et fritidsfiske som tror jeg, av betydning. Det kommer kanskje Even Moland til å snakke noe om etterpå. Vi har de gamle syndene, og de gamle syndene det rester av gamle utslipp som ligger i, oftest så det de gamle bunnsedimentene på litt store dyp, som det da lagret gamle miljøgifter som kan remobiliseres i visse gitte situasjoner. Vi har de langtransporterte tilførselene, som både via luft, men også via disse strømmene vi så på kart i sted, som kommer da og møtes her ute i Ytre Oslofjord. Samlet påvirkning på dette området jo ganske stor, men dette både naturlig påvirkning og det påvirkning som menneskeskapt. Vi kan modellere kilder til tilførsler. Her det bare vist for nitrogen, men det bare et eksempel på hva man kan gjøre. Hvis vi ser for eksempel for Glomma, vassdragsområdet Glomma, som det området her, så har vi den søylen her som viser kilder til nitrogen. Og her ser vi at jordbruk den største kilden til nitrogen i det området her, som renner ut stort sett ved Hvaler her. Det jo særlig Glomma som har betydning her. Mens andre områder, Indrefjord, så den oransje delen av søylen som størst, og det da befolkningen. Så her har befolkningen, utslipp fra befolkningen, mye større betydning for nitrogentilførslene. Og slik kan vi modellere for alle disse vassdragsområdene hvor vannet renner ut i Ytre Oslofjord. Her kan vi bare se kort fordelingen mellom nitrogentilførselen mellom de fire største elvene. Det faktisk sånn at Glomma står for mer enn halvparten av både nitrogen og fosfor som kommer ut til Oslofjorden via elvene. Mens de andre betydelig mindre. Drammenselva vel den nest største, mens de to siste, Skienselva og Numedalslågen, eller Porsgrunnselva, eller hva vi kaller den, den litt mindre. Den bidrar ikke med så mye. Ok. Skal vi se litt tilbake, hva det vi har av kunnskap, og hvor får vi den fra, eller hvor har vi fått den fra? Dette Otto Friedrich Müller. Han var samtidig med Carl von Linné. Og de samlet informasjon om arter. Det var veldig mye kartlegging den gangen. Man samlet inn informasjon, man bestemte arter, og Müller, som en av de store når det gjelder det, av de historiske, han var en danske, men han jobbet mye i Drøbaksområdet. Så han var en viktig person helt på slutten av 1700-tallet, altså så var han i Oslofjorden. Og så har vi de to sarsene, pappa Mikael og sønnen Georg Ossian, eller Geosars som vi pleier å si. De jobbet i Oslofjorden. Mikael han jobbet blant annet og beskrev koraller i Drøbaksundet, mens Geosars han var i Bunnefjorden og beskrev en del av den isreliktfaunaen som senere ble borte. Så dette viktig informasjon som disse karene skaffet frem for oss etterpå når vi skal vurdere utvikling. Vi har Fridtjof Nansen som jo også var marinbiolog og som faktisk var den første bestyreren i Drøbak på den marinbiologiske stasjonen. Han var den åpnet på 1894 var vel det. Så han var da den første bestyreren der og har også betydd mye for kunnskapsinnhentingen i fjorden. Og så har vi en rekke andre navn fra eldre tider som alle disse her viktige personer i havforskningens historie, og de har jobbet i Oslofjorden og skaffet oss kunnskap om den. Noen undersøkelser som har vært viktige for å lære fjorden å kjenne.
Vi har Petersens bunnundersøkelser på bløt bunn, som cirka 100 år siden, og så ble gjentatt på en rekke stasjoner i 80-tallet. Vi søkte penger til et prosjekt her for noen år siden, hvor vi prøvde å få gjenta de undersøkelsene. Dessverre fikk vi ikke det. Og så havforskningen, som har sine strandnoteundersøkelser, som jo har vært gjort i blant annet i Oslofjorden, og de begynner å bli skikkelig lange og fine tidsserier. De har også hydrografiundersøkelser i fjorden, som er viktig bakgrunnsinformasjon. Så har vi biologisk stasjon, som hadde en stor undersøkelse av bunnforholdene på 50-årene. Vi har sundenes algeundersøkelser. Vi har fagrådenes overvåking. Veldig viktig. De bildene vi ser her er fra den undersøkelsen på 50-årene på biologisk stasjon og naturhistorisk museum. Her kan vi se alle de stasjonene. Det var faktisk 600 stasjoner som ble undersøkt. Grundige undersøkelser på 50-tallet. Dette er viktig for å ha som referanse for hvordan var tilstanden på 50-tallet. Ja. Hva vet vi om tilstanden før ellers? Jo, vi vet at temperaturen, dette er lufttemperatur, den har økt. Okay? Her ser vi det tydelig, og det er også da beskrevet av Meteorologisk institutt. Hva da med sjøen? Hvordan har dette påvirket sjøen? Jo, her har vi dypvann som normalt sett er ganske stabil temperatur. Her kan vi se at fra 90 omtrent, mellom 1990 og fremover, 1980-90 og fremover til nå, så har vi en ganske betydelig temperaturøkning i dypvannet i Rauerområdet. Og det er ganske alvorlig. Dette er områder som vanligvis er stabile på temperatur. Her er de undersøkelsene av Petersen. Her er i 1914, dette er biomasse i bunn, altså du kan si biomassen av bunndyrene. I 1914 var den der, i 1985, når de gjentok undersøkelsen, så var den der. Og dette er tolket som et eutrofisignal. Dette var i ytre områder av fjorden. Så det var en signifikant høyere biomasse i 1985, tolket av forfatterne som et signal på at her er det en organisk belastning. Makroalger, her har vi de opprinnelige tangartene fra fjorden. Her kan vi se i takt med at belastningen på fjorden økte i forhold til befolkningsøkning og vannklosettets innføring, så gikk de opprinnelige tangsamfunnene ned, og vi, på bekostning av blant annet grønnalger og en fremmedart som heter jelvetang, det er den gule. Utviklingen har nå senere år, etter tiltak som er gjort i fjorden, har da gitt en positiv utvikling, så vi er på vei ned med grønnalgene, vi er litt på vei ned med jelvetangen, og det er bedre forhold for de naturlige samfunnene. Det er mindre tangforekomster nå enn det var på 1800-tallet, men det er en positiv utvikling. Så vi må følge med videre. Så har vi nedre voksegrense for alger. Her det er kan du si et uttrykk for hvor klart vannet er. Og her kan vi se at i 50-årene, eller 40-årene, begynnelsen av 50-årene, så var sundene, da, som jeg nevnte tidligere, han var ute og undersøkte nedre voksegrense og fant den algen her, fagerving, en vakker rødalge, nede på ca. 30 meters dyp. Senere, oppfølgende undersøkelser, har ikke funnet den dypere enn 18 meter. Det ser dessverre ut til at det er en redusert nedre voksegrense, også når det gjelder andre alger enn denne rødalgen. Men dette er bare som et eksempel. Det kan ha med vann å gjøre, det kan ha med siktedyp i vann å gjøre, men det kan også ha med nedslamming. Dette bildet er kanskje litt vanskelig å se hva det er, men det er en rødalge her, og så er det slam på bunnen her. Det slammet ser ut til å ha økt i senere år. Tyske dykkere meldte om forverrede forhold allerede på 80-tallet i forhold til noen 10 år tidligere de hadde vært der. Vi har sett på noen stereobilder som vi har analysert her. Det røde det er andelen slam eller sediment på noen bilder, og vi kan se hvordan den øker utover. Så det kan ha vært en økt nedslamming, i hvert fall så peker disse undersøkelsene her på det, og flere andre gjør også det samme, som også kan være en årsak til at vi har dårligere forhold. Her har vi miljøgifter. Vi ser en økning i miljøgiftene. Dette er en tidsskala. Det er nedover i sedimentet. Vi hadde mest PCB i bunnsedimentene i Bunnefjorden rundt 1960. Og så har vi sett at tiltak, forbud mot bruk av det, har gjort at
mängden har gått ned, så nå ligger vi runt här på lave mängder. Detta är profiler i bunnsedimenter som kan visa hur förhållandena var för. Här har vi Miljödirektoratets stora miljögiftövervakningsprogram som har hållit på länge nu, och här kan vi se stationer som undersöks i Oslofjorden. Och här är olika stoffer, och så kan vi se att dessa boxarna här, ju mörkare de boxarna är, ju högre värdier är det i förhållande till de referensvärden man önskar och nå pröva uppnå. Här är torsk från inre Oslofjord och kvicksöl i filé. Här kan vi se att det har varit en ökning, och den är signifikant hvis man ser på alla fisk. Bortsett fra hvis man ser for de siste 10 år cirka, der er, hvis man ser på det separat, så er det ikke signifikant økning. Men hvis vi normaliserer størrelsen på fisken til sånn 50 cm fisker omtrent, så er det en økning, men den er da ikke signifikant. Så her er det noe med størrelsen på fisken som kommer inn og sier at den har en betydning her for hva vi faktisk kan si om utviklingen når det gjelder kvikksølv. Her er en glad historie. Imposex, det är ett resultat av påverkning från TBT, från bunnstoff. Vi ser hur Imposex har gått ned kraftigt och är nu nere på bakgrundsnivå, men vi ser friske fina snail. Och här är också innehåll av TBT i snailen. Och detta är ett resultat av tiltag som är gjort i förhållande till bruken av bunnstoff. Långtransporterat nitrat i våra kystområden, i kystströmmen har gått ned. Det är sannsynligvis ett tiltag på kontinenten. Vi uppsummerar akkurat tillstånden. Det är en bra bedring, men fortsatt en väg att gå. Det är gode bunnförhåll, men det är få stationer med meget god tillstånd, så det är en noe påverkning i hela fjorden. Övergödslingen har visat sig som reducerat nedre oxygränser för höjda värdier av näringssalter, oxygenmangel och nedslamming. Vi har en del större problemområden där stort sett oxygenförhållandena som är de dåligaste vid de. Och så har sockertaren bedrat sig, men så har vi haft en varm sommar i 2018. Hur den påverkar det? Kvicksöld i torsk är en utfordring, och PCB också fortsatt. Så har vi utfordringer som kommer. Det ska vi snacka närmare om senare för det andra. I tillägg till detta så har vi plast. Det vet vi inte så mycket om ändå. Vi vet inte hur utvecklingen har varit, och vi vet inte alla konsekvenser av det. Men detta kommer vi in på mer. Vi har invaderande arter. Vi har registrerat 28 främmande marina arter i Oslofjorden. Några av de är invasiva. Så är det tiltak. Jag syns det är viktigt att ta med det. Vi har ett starkt modifierat område in i fjorden. Vad kan vi göra där för att bättre tillstånd? Vi kan restaurera, vi kan lägga till rätta när vi lager nya byggnader, när vi gör anläggsarbete för att få det man kallar ecological engineering. Kanske undervannsgartner är ett framtidsyrke. Jag har också lust att säga att det är många ildsjälar runt fjorden. Jag nämnde bara 2 här, marinreparatören och Indre Viksfjordvel. De håller på med restaurering bland annat. Det är viktigt, och vi trenger många av de. Så vi trenger detta engagemanget brett runt fjorden, och det har vi försovit, men vi trenger det ända mer. Så bara till sist, vi har långa tidsserier som har gett viktig kunskap, också undersökelser från riktigt gamla dagar som också är viktiga. Tiltak har gett positiva effekter, men det gjenstår mye arbeid, og vi må gjøre det sammen hvis vi skal løse dette. Dette er frisk sukkertareskog nede ved Jomfruland. Takk.